Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn med Silvia Steres og venner. Hei, og velkommen til Learn Transport-serie. Jeg Silvia Steres, og dette her en serie som vi gjør sammen med ITS Norge, Startup Lab og Ruter, og medvertskap i dag Trond Hovland fra ITS Norway. Vi har Jon Leon Ervik som gjest fra Kystverket. Velkommen begge to. Takk. Jeg skal bare si bittelite grann om selve serien, og så starter vi samtalen. Og jeg veldig spent egentlig på denne samtalen. Dette den første vi gjør i denne serien, men det også den første samtalen i et trekantformat, hvor jeg egentlig mer med som fasilitator, som passer på formatet, mens den faglige utvekslingen i største del kommer til å skje da mellom Trond og Jon Leon. Og serien om transport lager vi for å vise sammen med ITS Norway, Ruter og Startup Lab konkrete eksempler på innovasjon i transportsektoren. Det en sektor med ekstrem fart på utvikling. Norge et av de beste landene i verden, delvis drevet av vår krevende geografi og klima, og delvis drevet av våre ekstreme erfaringer, blant annet i shipping og energisektoren. Og det veldig spennende å få vise frem disse eksemplene til folk utenfor transportsektoren, både fordi det kan hende det viktige samarbeidsmuligheter, og det kan hende det viktige læringsmuligheter, og så håper vi at for folk innenfor transportsektoren, dette blir en liten vitamininsprøyting for felles innovasjon. Så med det så skal ikke jeg si mer om serien, men jeg har veldig lyst til å høre litt mer om dere. Og jeg foreslår at dere introduserer dere, og dere nødt til å si noe litt overraskende også. Det ikke lov å si at jeg bare en vanlig mann fra landet. Så vi starter med Trond, og så går vi til Jon Leon. Ja, jeg da Trond Hovland. Jeg daglig leder i ITS Norway. Vi prøver å lære oss å si ITS Norway, ikke ITS Norge, fordi at vi veldig internasjonalt orientert. Jeg har vært leder i foreningen i 12 år, og før det så var jeg 18 år i Statens vegvesen. Jeg vet ikke om det overraskende, men på SI har jeg vært med å grunde i alle fall 5 selskaper på fritiden. Både innenfor fiskeoppdrett, kjemisk analyse, kafédrift og musikk i musikkbransjen. Hva var det? Det var at i musikkbransjen så hjalp jeg noen gode venner av meg til å starte et band, og organiserte bakgrunnsstrukturen for det bandet, så det kan være operativt. Og det var det i veldig mange år, og det kanskje den mest utfordrende gruppen jeg har jobbet med som som personlig coach for et annet område enn der jeg er komfortabel, sånn som jeg er i transportindustrien. Ja, superkult. Trond, jeg må spørre deg bare veldig kort også, si oversett ITS Norway, og jeg kan lære meg ikke si ITS Norge fremover. Hva står det for? Godt spørsmål, så vi som jobber her glemmer hele tiden. Det står for intelligente transportsystemer. Det betyr alle steder der du kan koble computere og programmering med transportsektoren, der ITS kan si virkemidlet. Så vi jobber med gods- og persontransport i alle transportslagene, altså luft, bane, vei og sjø, og der hvor vi kan koble sammen IKT og digitalisering med transport, der ITS Norge på banen. Spennende. Og da skal vi høre litt grann også om koblingen mot ikke bare vei, men også sjø. For nå skal vi snakke med Jon Leon Ervik, som altså i Kystverket. Ja, takk for invitasjonen til å være med. Mitt navn Jon Leon Ervik. Jeg avdelingsleder for det som heter Avdeling for navigasjonsteknologi og losforvaltning i Kystverket.
Og det kanskje litt merkelig at navigasjonsteknologi en del, og losforvaltning hører sammen. Men det fordi at vi har et klart skille på lossiden mellom det å drive lostjenesten og det å ha den myndighetsbiten. Og når vi kommer på myndighetsbiten, så kan vi vise også til at ja, over 60% av de som segler på kysten har faktisk farledsbevis. Og de får de farledsbevisene nå gjennom digitale systemer med en masse med sånn digitale agenter som gir deg et farledsbevis bare på noen timer. Og hvis vi går noen år tilbake, så var det flere uker å vente med papirarbeid. Så det henger litt sammen. Overraskende. Jeg må spørre deg, for jeg en utlending, og jeg altså litt dårlig på jeg vet ikke om det dialekt eller nynorsk en gang, men farledsbevis, det førerkort for skip, eller det det samme som bil, på en måte bilkort, bilsertifikat? Farledsbevis, de har alle sine papirer for å kunne føre et skip, men for å gå på kysten med lospliktige fartøy, altså som utgjør en risiko, så må du bevise at du har personlige egenskaper, har seilt på kysten, kan seile på kysten. Og når du kan bevise det, så får du et sånt sertifikat fra Kystverket som gjør at du kan seile med visse typer båter uten los fysisk ombord. Men du fortsatt lospliktig. Vi fikk ikke høre om dine eksentriske hobbyer, før jeg... har du noe å innrømme der? Nei, jeg har litt å innrømme der egentlig, bortsett fra at jeg spiller litt golf, jeg sykler litt, prøver å holde meg litt i aktivitet, eller så det jobben her, min store hobby. Ja, og så har du familie. Men så har jeg nettopp endt opp med å adoptere en katt som noen har forlatt, som har søkt tilflukt på min kone og mins plen. Og vi oppdaget det i sommer at det var en katt som var veldig stille og pjusket, så lå i hekken og sov om natta, og nå har vi begynt å gi han mat, og nå... har vi adoptert den, så det er ingen som vet om det, men ja. Ja, nei, det var en fin eksentrisk hobby, om man kan kalle det sånn, Jon Leon. Du, denne serien fungerer på den måten at våre partnere, altså ITS Norway, Startup Lab og Ruter, foreslår 5 til 7 spennende miljøer som veldig innovative innenfor transportsektoren. Og da det sånn at dere var foreslått av ITS Norway. Og hvis jeg forstår det riktig, Trond, så har dette her noe med at Kystverket et ekstremt spennende eksempel på intelligente transportsystemer, på maritimt, både på samarbeid og litt sånn visjon langt frem. Nå har Jon Leon sagt at de har en visjon om å være det beste, altså at vi skal være at intelligent og effektiv betyr ren, operativt effektiv og sikker transport, ferdsel på hav. Kan du hjelpe meg å forstå på en måte, hvor tar dette her oss i forhold til transportens fremtid? Ja. Det et godt spørsmål, og det et relevant spørsmål, men Kystverket har de siste, kan du si, i hvert fall 5-10 årene, og helt spesielt de siste 2 årene, blitt en av de viktigste drivkreftene innenfor digitalisering av transportnæringen. Og det har kanskje vært litt under radaren for oss som jobber mye med veitransport og den mer normale transporten vi kjenner til. Vi kan godt si det sånn at på landsiden så har vi kommet ganske langt når det gjelder regelverk og utvikling av semi-autonome eller semi-automatiske kjøretøy, sånn som disse små kjøttene som går rundt om i hele landet. Men på kysten, og i det maritime miljøet, så har denne på et vis revolusjonen vært litt grann under radaren for oss. Men vi har nå sett at det er mye å lære fra hvordan kysten opererer, og hvordan veisektoren og landsektoren kan lære litt av tenkningen på kysten på sikkerhet, men samtidig kan kanskje kystnæringen lære av regelverkutviklingen og standardiseringen av de autonome systemene vi har på landsiden. Og dette har på et vis Kystverket tatt opp i seg. Og den innovative kraften som er vist av Kystverket i denne sammenhengen her, har satt internasjonale spor etter seg på mange områder.
Og hvis vi tenker tilbake igjen på navigasjon som var stjernebasert eller planetbasert til i dag, du har GPS og andre elektroniske virkemidler, til at vi ser en automatisering av hele sektoren, så har Kystverket vært en drivkraft for det sammen med andre norske miljøer som SINTEF Ocean og industrien i Norge. Og det er veldig... en veldig grei måte å starte på er å tenke seg hvordan er det den maritime miljøet vil operere om, la oss si det sånn 15 år. Vi vet at på kysten så tar ting tid fordi at skipene blir ganske gamle, så ting skjer ikke over natten. Men når du tenker på både sikkerhet og effektiv og optimal seilas, John Leon, hvordan ser du for deg at den maritime miljøet vil operere sine seilaser i 15 år frem i tid? Vil det være en stor forskjell fra i dag? Jeg snakket jo innledningsvis om verdens reneste hav og sikreste kyst, og Kystverket tar jo ansvar for sjøveien i så måte. Og da synes jeg det er viktig at jeg, når vi snakker om et 15-årsperspektiv, det går jo fort. Vi har jo levd i stort. På teknologien så går jo teknologien fort, hvis de tar det med. Men Kystverket, for å oppnå våre samfunnsoppgaver, så har vi fyr- og merketjenesten. Altså vi har masse fyr, lanterner og lukter og merker langs kysten. De vil være der om 15 år. Det er visuelle referansepunkter. Det må vi ikke glemme. Lostjenesten, som har vært her, så har 300-årsjubileum, eller 301-årsjubileum i år, de vil fortsatt ta vare på sjøsikkerheten for de fartøyene som trenger det. Det kommer ikke flere tusen passasjerer inn til Aurland uten en los ombord, tror jeg. Og det er jo fordi at sjøulykker opp gjennom tidene, det lages det filmer av, og vi sitter og gråter i kinosalen. En flystyrt lager en hull i bakken. En tankbåt lager store konsekvenser for turistnæring, fiskeri, dyr og miljø, alt sånne ting. Så vi har en del sånne ting. Og så vil vi fortsatt regulere trafikken sånn at det er sikkert. Og vi har havne, farledsutbygging, forbedring og alle de tingene der. Men så er vi i tradisjonell næring som er i ferd med å bevege seg inn i mulighetsvinduet, den digitale verden gir. Vi er ferdig med sekstanten, der ingen vei tilbake. Vi skal lære av historien. Det skal vi gjøre, vi skal ta med oss den kunnskapen. Men det er nye vinduer som dukker opp hver eneste dag med digitale løsninger. Den vil vi være fremst i, sammen med industri. Om 15 år så vil fortsatt brorparten av, altså 80% av eksportimport til Norge gå sjøveien. Den er ute av syne. Det er jo trailerne vi irriterer oss over på veien. Det er jo de som er der. Og det er de vi snakker om. Men Norge er komplett avhengig av import-eksport sjøveien. Mesteparten av befolkningen vil bo på kysten og ha sitt virke. Konkurransedyktige bedrifter. Så hele den dynamikken vil være der. Men vi vil ha mer autonomi, vi vil ha mer utnyttelse av, jeg kaller det Tesla-knappen. Altså det at man kan få den teknologien, smarte intelligensen, som ikke er så veldig smart egentlig. Det er bare at vi bygger opp gode algoritmer, gode systemer som hjelper deg. Noen kaller det big data og sånne ting. Ja, det er også nynorsk. Men det er faktisk kapasiteten som har gjort det mulig til å få den hjelpen. Mennesket vil fortsatt være i prosessen og i loopen, men en god body, altså vi får mer hjelp fra den tekniske bodyen. Og der vil det være. Og så vil det være nye krav til utslipp. Det er jo mer enn 2 dager siden vi fikk den FN-rapporten, og det kommer vi ikke ut nå. Vi må ha renere fremdriftsløsninger enn vi har i dag. Så vil vi antageligvis om 15 år se de første autonome farkostene
i trafikkbildet. Mennesket ikke borte, men i trafikkbildet. Yara Birkeland, Asko, det flere sånne byferger og sånne ting som vil være mer autonome. I samhandling med mennesker som gjør feil, antar, tror, sliten og gjør en handling utifra det. Og det må da den kunstige intelligensen, som ikke så veldig intelligent, den må ta hensyn til de menneskelige feilene, og det blir jo kjempespennende å se. Men 15 år er veldig kort aspekt på det. Det vil ikke være så veldig mange nye varesorter, eller at ingen turister vil komme og se på norsk natur og sånne ting. Det vil være, tror jeg, ganske likt, men teknologien vil være forandret. Og så kan jeg godt tilføye, hvorfor sier jeg det? Jo, for jeg begynner å bli en voksen mann. Og jeg husker jo før vi hadde, hvis noen spør meg om 15 år siden, vil du ha en telefon der du kan trykke på skjermen, og vi kan kalle den smarttelefon og sånne ting, så ville jeg sagt, nei, hva skal jeg med det? Jeg skal jo bare ringe. Jeg har jo Motorolaen min. men det en illustrasjon på at den teknologiske verden, den gir uante muligheter, og den går fort. Og det jeg kan ikke si om 15 år hva som er fasitten, men det er mye, sånn tenker jeg. Og for Kystverket sin del så vil vi ha en første skipstunnel. Det er også ganske sikkert. Og det har vi også ambisjon om å avvikle trafikken der på en sikker måte med masse bruk av teknologi og sånne ting. For den tunnelen, der vil det bare gå en båt i slenger. Vi vil jo helst ikke at to båter skal møtes i en trang tunnel. Skipstunnel? Det er et utrolig spennende konsept. Bare lage et bilde av det. Er det liksom, tenker jeg, hyperloop og undertrykk, eller hva betyr det? Nei, det betyr å være simpelt en vanlig ordinær tunnel på nesten 2000 meter gjennom et fjell som gjør at folk slipper å gå på utsida av Stadlandet i dårlig vær. Med de sikkerhetsforanstaltningene og de teknologiske løsningene som må tilføre at det også skal foregå sikkert. Og det er nok så foregått lenge og planlagt lenge, men nå er det bestemt at det skal bli bygd en tunnel for skip, først i verden. Fantastisk. Det er, Trond, vi må blande inn våre venner fra tunnelklingen her, eller det heter det via. Der har jeg lært at vi er nest best i verden egentlig på tunneller, men jeg visste ikke at dette kan gjelde noe annet enn biler. Nei, jeg er enig med det, og det som jeg håper på, den tunnelen, at den blir da trafikkstyrt gjennom ITS-systemer, sånn at den blir effektiv og optimal bruk av tunnelen. Så jeg tenker at ITS-industrien også får en god innvirkning på den byggingen. Men jeg vil tilbake igjen litt til det du har sagt, Jon Leon, om drivkreftene her. Sant? Du sier at det har med både sikkerhet og renere transport å gjøre. Og da tar du kanskje både det individuelle ståstedet, altså personsikkerheten til sjøs, men også det globale samfunnsperspektivet med at du skal ha renere skipstransport. Men det som gjør at dere fikk ITS-prisen for 2020, Jon Leon, det var at dere også klarte å få med dere industrien i dette. Og kan du si litt om hvordan industrien har bidratt til den utviklingen dere har fått til i Kystverket? For den er veldig synlig for oss som er i industriområdet. Det er egentlig... Hva skal jeg begynne? Det er helt naturlig å ha med den klyngen i Norge. Altså, vi er et lite land, men vi har fordeler når det gjelder maritim transport og industri. Lange tradisjoner og en lang kyst. Og vi har politisk vilje. Altså, dette her er ikke sånn som Kystverket. Vi spiller inn det vi synes er faglig rett, og så er det politisk forankret. Så det er jo dokumenter som sier at dette skal Kystverket gjøre. Og hvis du ser på, og det er helt naturlig, det er å ta med en industri, ofte konkurrerende industri, men den tilliten vi har i vårt lille land, mellom industri, mellom forskningsmiljø, og ikke minst redere som brukerne, som er villige til også å se nytten i dette her. Det har falt helt naturlig, og vår jobb,
å bidra til at vi får verdiskapning. Vi ligger fremst. Vi får norske løsninger. Vi kan vise vei. Og selv om jeg får betalt som byråkrat, så har jeg også en oppgave for å få det til. Det er jo det jeg skal få min pensjon av, for å si det rett ut. Så det er en sammenheng hele veien, og veldig tillit i det norske miljøet til at vi gjør det. Og så er jo dette her en internasjonal, global maritim transport. Og da må det også forankres slik at vi får globale løsninger. Det hjelper ikke at en båt fra Knudsen-rederiet, eller fra Solstad eller Wilhelmsen, kommer til Japan og må ha et proprietært system basert på japansk sikkerhet, som ikke snakker med noen andre, eller til Kina eller til Sør-Amerika. Og de må gjøre det samme når de kommer til Norge. De må bygge på felles standarder, produktspesifikasjoner, sånn som bankvesenet har gjort, finansverden, og sånn som mobiltelefonene våre gjør. Du kan jo ringe eller sende tekstmelding hvor enn i verden. Og det samme gjelder maritim transport, og da må vi ut i verden. Og ingenting er vel bedre enn at når vi og Sjøfartsdirektoratet møter i den internasjonale maritime organisasjonen, som er en FN-organisasjon for å koordinere dette, at vi har industri, redere, Veritas, alle de i ryggen. Og så kommer selvfølgelig ITS-begrepet inn i bildet. Fordi i IMO, da, som jeg nevnte, der begynte vi med e-navigasjon. Og det var jo fordi at vi kalte ITS for e-navigasjon. I en veldig konservativ, tradisjonell næring. Så har vi lagt stein på stein, og så er det helt naturlig da for Kystverket å knytte oss opp mot ITS-miljøet for å få utnyttet kompetanse og kunnskap. Du nevnte det med tunnel. Ja, vi kommer ikke til å lære tunnel helt på nytt. Vi lærer jo tunnel fra vei. Og det samme gjelder jo teknologi. Og vi har sikkert noe å bidra til vei også. Men det går ITS knytter dette her sammen. Jeg tror det vil gå begge veier. For jeg tror at det er, selv om det er færre skip enn det er biler i verden, så er likevel skipene har en enorm viktig fraktoppgave i verden. Sant? De frakter kanskje mer enn halvparten av alt som fraktes, eller kanskje 80%, hva vet jeg. Og det skal skje på en sikker måte, og det skal skje på en måte som er effektiv. Og i fremtiden vil kanskje skipene da gå store deler av seilasen uten, altså bare med Tesla-knappen inne, og det vil sitte folk på land og fjernstyre flere skip. Er det et scenario du ser for deg, Jon Leon, eller er det veien det går? Ja, jeg tror dette her med fjernstyring, det krever mye solid kommunikasjon. Jeg tror at kunstig intelligens vil begynne i kystnære lokale områder, og så vil dette kvert. Vi har det allerede. Hørte ut og går på trekten. Vi har E0-system i maskin på mange båter, og jeg tror at vi fortsatt vil få hjelp av den kunstige intelligensen og de systemene mer og mer i navigasjonsprosessene midt i Stille Hav også. Men det vil fortsatt være behov for kompetanse og mennesker som tar inertanlegg, så ikke på tankbåter eksploderer, eller gir service til flere tusen passasjerer på en cruisebåt. Det vil ikke være ubemannet. Vi må skille det med ubemannet og det med at båtene er autonome. Og det samme gjelder for containerbåter. Du vil ikke ha råtne bananer fra Colombia, Costa Rica eller blåbær fra Chile har jeg sett de kommer. Det kreves oppfølging av verdiene ombord. Men jeg tror navigatøren vil få mer hjelp på bro og kanskje få en annen kompetanse på sikt. Når vi snakker om deep sea, som vi kaller det, altså der ute på havet. Jeg har bare lyst til å skyte inn. Jeg tror det er 5 år siden nå, så hørte jeg
administrerende direktør i et av disse store svenske lastebilselskaper snakker om hvordan han ser, jeg tror det var Scania, hvordan ser han på fremtiden i transport, og han var veldig tydelig, tre ting, det autonomi, altså mer autonomi, mer elektrifisering og mer sammenkobling, type kommunikasjon mellom både enheter, men også mellom resten av trafikkbildet. Det høres ut for meg som dette gjelder like mye på hav og kyst og i havner som på vei. Og jeg har lyst egentlig å høre dere litt mer på disse begrepene smart havn, smart skip, smarte navigasjonssystemer og kart og så videre. Men før vi gjør det, så har jeg også lyst til å høre dere litt rundt Tesla-paradox. Ja, så dere har snakket om Tesla-knappen, og der tror jeg vi snakker om en autonomimulighet. Da. Og jeg visste ikke at Hurtigruta allerede har en sånn Tesla-knapp, og det håper jeg å høre mye mer om. Da. Og det andre eksempelet som Jon Leon nevnte også. Men Tesla-paradoxet tenker jeg på at vi er det landet i verden som har høyest antall nyinkjøpte Teslaer per capita. Men vi har egentlig ikke utnyttet det til å bygge verdens beste ladeinfrastruktur eller verdens beste smartveiinfrastruktur. Eller... Men det høres ut for meg som om på hav så har vi faktisk mulighet til å være verdensledende veldig snart. Er det alt for naivt tenkt, Trond og Jon Leon? Hvis jeg kan bare begynne, så er det helt sikkert at Jon Leon kan utdype det. Men jeg tror at på hav så har vi den muligheten. Og det var en, som du sier, en lost mulighet, eller en mistet mulighet å ikke samtidig satse på en ladeinfrastruktur og smarthet i vei når vi satset elektrifiseringen av veisektoren. Men på kysten så har vi, sånn som Jon Leon sa, vi har et ledende miljø i Norden, og vi ble sett på som troverdig i Norden, og vi ble sett på som mindre farlig i Norden. Og dermed kan både Norden og Norge gjøre en forskjell i verden med på dette området her. Vi kan ta en lead på dette. Når det gjelder de andre tingene du nevnte med smarte havner og det som skjer mellom å få last fra en transportform over på en annen, så er vi også blant de landene som har kommet lengst på det generelle området, men kanskje ikke å konkurrere med de store Rotterdam eller Singapore eller Shanghai. Men vi kan i alle fall konkurrere på nesten alle andre områder når det gjelder havnelogistikk og automatiseringen av det. Men jeg er sikker på at Jon Leon, du kan sikkert utdype begge delene. Ja, når det gjelder, vi har jo allerede en viss ladeinfrastruktur på kysten. De fergene som går på batteri. Og så vil jo det stå som prøve om det er samfunnskostnytteverdig og hvor langt, hva batteriteknologien sier, hvor langt en båt kan gå på batteri. Vi har jo hybridløsninger, og det hjelper jo en god del. Så får vi se hvordan den ladeinfrastrukturen er i forhold til andre fremdriftssystemer og sånne ting. Ute på det åpne hav så er det veldig vanskelig å sette opp ladestasjoner. Selv ikke han Tesla klarer det. Og det blir ikke formålstjenlig, så der må vi finne andre løsninger. Når det gjelder Tesla, og vi snakker om den Tesla-knappen, så er det egentlig en touch ned med høyre spake på rattet, så får du adaptiv cruisekontroll, og to ganger ned så får du såkalt autopilot. Og den autopiloten på Teslaen, den er omtrent som det hørte ut og kan gå i dag. Den går på tech, altså den ligger i lanen. Og så kan du gripe inn, eller systemet gir beskjed når du er nødt til å gripe inn. Og det er en menneskemaskin-sak hele veien. Så det var et eksempel. Men det finnes andre eksempler på hvordan det har utviklet seg. I Norge er det veldig stor fokus på det med havn og det med effektivitet. Og vi vet at 80% av eksportimport går over i havn. Og vi vet at det meste av det som kommer til havn, jeg bruker å si flatpakka, frustrerende pakka som skal til IKEA. Det er på Slependen eller i Åsane i Bergen eller på Forus i Stavanger. Spiller ingen rolle. Den må vekk fra havna og over på en annen transportform. Og da er det bil. Så den effektiviteten
i havnene, slik at vi ikke får en kork der, en flaskehals, den det stor fokus på. Og digitale løsninger igjen, det gjør at vi nå ser på, sammen med Singapore for eksempel, ser på dette just in time arrival. At båtene kan for eksempel roe ned, redusere opp til 30% av utslipp til luft og fart. Farten blir redusert, ergo mindre forbruk av fuel. Og så kommer de når de skal, og så får de smikksmekk alt i havna, og så kan de forlate havna, for de neste skal inn på sin tid, tidslott. Der det masse arbeid og masse fokus på, og vi har ambisjoner i Norge til å være med. Vi samarbeider med, i prosjekter med Sverige for eksempel, og Baltikum, gjennom EU-prosjekter. Og flere EU-prosjekter fokuserer på det. Så det tror jeg er veldig viktig for ITS å være der. Jeg vet ikke hvor mye tid vi har igjen, men jeg har... Vi skal diskutere i 5 minutter til, hvis du, okay. Hvis du eier de 5. Ok, jeg vil gjerne i hvert fall at Jan Leon kommenterer noe som skjedde i går. Vi var sammen i Haugesund i går og etablerte et testområde nordvest for Haugesund for autonome skip, som har i seg både åpent hav, havner og små tette områder. Og Kystverket er en døråpner sammen med Sjøfartsdirektoratet på dette. Jan Leon, hvorfor gjør Kystverket dette? Og hvorfor er det viktig for dere? Fordi vi har jo politisk forventninger. Det ligger jo i styrende dokument at dette er noe Kystverket skal være med på. Vi skal være fremtidsrettet, og vi skal gjøre det lett, enklere og bedre i samfunnet, mer bærekraftig og så videre. Og så er vi veldig fokusert på det med nye digitale løsninger. Vi har mye samarbeid med industri og forskningsmiljø allerede. Det er helt, og vi er en myndighet for det som skjer i farleden. Ergo, og vi har kunnskapen og viten om det som foregår, og samarbeide med de som har tenkt å innføre autonome transportformer. For uten at vi kjenner til det, så kan vi være en sånn byråkratisk obstruksjon. Og da er det bedre at vi spiller på lag og får det til. Så det ligger i Kystverkets samfunnsoppdrag i bunn og grunn. Det er en kort versjon av det. Og så er det kjempegøy. Altså, det jeg håper at vi får med oss nå, at i Kystverket så er det en skjult perle på mange måter når det gjelder teknologiske drivere i transportsektoren. De er med på veldig mange områder som er overraskende for selv mange som jobber tett på oss i dette miljøet vårt. Og det viser på et vis vei også for de andre transportformene at en etat kan både drive med politisk påvirkning, så du får inn disse tingene i NTP, Nasjonal transportplan. Du får med deg industrien, du får med deg forskningsmiljøene. Og de vet å benytte foreninger som ITS Norway for det den er verdt. Så det er en veldig fin skjult skatt, alt som Kystverket driver med. Jeg håper det har kommet litt frem her. Du Trond, jeg synes det er utrolig spennende å høre på dere. Jeg skal ikke politisere dette her mye, men noe av det jeg har tenkt på ganske mye i det siste er hvor veldig annerledes offentlig sektor i landet vårt er fra de fleste andre land. De andre landene jeg kjenner godt, er det en ren kontrollfunksjon, og egentlig en konserverende funksjon. Og jeg tror vi er et av de veldig få heldige land i verden som har en offentlig sektor med etater og institusjoner som Kystverket for eksempel, men også Vegdirektoratet, Jernbanedirektoratet, Nye Veier, Statsbygg, som er fulle av kunnskapsrike og veldig fremoverlente innovatører som ønsker å drive dette landet frem da, mot et rent, sikkert og effektivt både transport og andre type områder. Og det at Kystverket pusher på en del av disse prosjektene, det er sikkert ikke bare heller å få både fra budsjettside, altså vi er vant til å budsjettere med kostnader, ikke med investeringer i offentlig sektor, men det at man får det til er
kjempeviktig for landet vårt. Og så det noe med at dere nå kanskje har mulighet til å koble også disse etater, for det som veldig viktig at ikke vi finner opp hjulet da, eller propellen, eller kartet på nytt i hver av de etatene uavhengig. Jon Leon? Ja, jeg vil bare, du er nok inne på noe, og vi skal ikke skryte for masse av oss selv, men vi har i EU-sammenheng, så er vi, mener jeg, ganske høyt beskattet akkurat av den grunnen. Jeg har vært på møte sammen, vi har fått til for eksempel et forenklet rapporteringsregime i Norge der båtene rapporterer bare en gang til toll, politi, forsvar, kystverk og alle sammen, helsemyndigheter og skatteetaten. Og så spør de da i EU, hvordan får dere til det? Så sitter der andre land og sier, ja, stoler dere på hverandre? Er det mulig at dere stoler på? Ja, selvfølgelig. Sitter toll og politi og andre som var med på møte, de stoler på kystverket og vice versa. Så det er ikke bare kystverket sin gevinst, det er hele den der gjengen vi er her, som har tillit og albuerom og luft under vingene til å samarbeide. Og jeg bruker å trekke fram humlo som er favorittdyret mitt. Da. Den skal jo ikke kunne fly. Altså, er det mulig å fly? Og noen sier, nei, det er ikke mulig. Men det bryr ikke humlo seg om. Den flyr likevel, og det gjør vi i lag i Norge, den flotte klynga vi er. Trond, noen avsluttende ord? Det ble veldig vanskelig etter den hummel da, å avslutte på en mer intelligent måte. Men jeg tror at det er du spurte også om vi hadde noen sitater, eller om Jon Leon hadde et sånt favorittsitat. Det er godt hende du spør henne om det, men jeg kan komme litt i forkjøpet. For mitt favorittsitat er, jeg tror det er Richard Branson som har sagt at altså for å ha oppnått suksess, always do what it takes. Og med det mener han at du må alltid gjøre alt som skal til for å lykkes. Ikke halvveis eller delvis eller noe, men du må gjøre do what it takes, sier han. Og på mange måter så er kystverket der. De har gått den politiske veien, de har gått den organisatoriske veien, de har gått industriveien, de har vært åpen for forskning, de har vært åpen for å ta inn konkurrerende syn, og de har laget dette til de har laget dette til å bli en slags suksesshistorie som er synlig for hele verden. Og det er bare for noen år siden jeg hadde kaffe med på et regjeringskontor i Jakarta, og jeg fant ikke så veldig mye å snakke om, men han hjalp meg litt, han jeg snakket med der, som var tett på regjeringstoppene. Hvem jobber dere med i Norge da, siden du har en sånn flott organisasjon som ITS Norway? Og da sa han, nei, vi jobber i hvert fall med Kystverket og Jernbaneverket og disse her etatene i Norge. Ah, Kystverket! The Coastal Administration in Norway. Do you know John Leon? Do you know John Hagen? Han kjente altså navnene til John Leon og til andre sentrale personer i Kystverket. Så det betyr at vi er synlige fordi at vi gjør det vi gjør i Norge. Det er veldig interessant. Veldig spennende. Jeg har i hvert fall lært masse. Jeg har notert meg flere oppfølgingssamtaler her som vi må ta videre, så dette var både inspirerende og lærerikt, og jeg gleder meg til å se hvordan vi fortsetter å bygge ut transportsystemet som et av ledende land i verden, i hvert fall på maritim. Tusen takk for at dere var med oss her. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech. En læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.